på slutten av 1960-årene så begynte man å snakke mer og mer om at fjernsyn var et medium med en unik gjennomslagskraft. Nordmenn hadde en slags religion her på lørdag. Det var tippekamp, det var samling i stua, og det var et av de mest populære program som noensinne har vært på norsk fjernsyn. Var det 1-0 på kampen? Ja. Da er det klart med kamp nummer 6, 1-0. Man fikk et program med tipping og fotball. Göteborg, det er Oslo. Kan du sjekke kamp nummer 8? Vi har ikke hørt det fra dem på lange tider. Det var jo en tøff tid det der, så vi hadde reservekampet klare hvis det skulle være brudd på linja med utlandet. Hello, Gothenburg. Portsmouth 0, Queen's Park Rangers 1. Det hadde aldri blitt noen tippekamp hvis den matchen i England hadde begynt en time senere. Kampen begynte 4 og var ferdig til barnetv. Der vi i gang. Og det Birmingham som spiller mot høyre første omgang i mørke drakter. Det var veldig viktig at det ikke var snikreklame i England. Og det førte til at kampen som skulle sendes fra England skulle ikke annonseres før lørdag morgen i avisene. For da var man redd for, hvis dette kom ut på torsdag eller onsdag, at norske, svenske, danske firmaer dro til den banen, satt opp reklamen. Det var jo mange grunner til at tippekampen var populær. De som var interessert i fotballen, de som var interessert i engelske spillere, de som var interessert i tippekampen, og det var jo noen som bare var interessert i plingene. Og jeg har hørt mange artige historier om at folk sovnet med tippekampen, men de våknet da plingene kom, da det sto 1-0 til Manchester United over Arsenal. Da våknet de.